kan melde da. Allerede vi har vunnet to på rad. Vi, nå henter vi bare det beste gamet. Det gjør vi. Helt klart. Vi kan ta og skrive en hat-trick der opp. Back into Messi. There's the hat-trick. Hat-trick? Det har vært digg, ass. Hat-trick med tre Victor Royales på rad. Det har vært gærent, ass. Nei, vi må ikke det. Vi må ikke bli for sky her nå. Jeg tror vi får Mexico for oss til nå, fordi det er ganske langt unna, ass. Folkens, jeg er så utrolig spent og gira på å vise dere denne videoen her. Fy flate, det er en duo, hvis dere har skjønt det allerede, med den legendariske Robbesør. Linken hans er i beskrivelsen, og jeg er sikker på det, folkens. Altså, stormen, bam! La oss ta bare smekk denne tommel opp-knappen da. Vi klarer 2000 likes. La oss vise Robbesør hvor fantastisk serien dere er. Ja, det er bare et sikke. Kanskje vi skulle la... Jeg tror vi bare kan kose oss og lute det vi trenger her. Så lenge vi får en startsang. Jeg tar tilbake. Det ser ut som det er to andre som kommer. Ja, nå er guttene på overtid. Ja, en Bela. Best for deg. Han tatt deg lel. Jeg fikk seriøst... ikke pump da, men jeg fikk AR tech og en SMG i starten. Jeg har bare lute kjapt for meg for nå, så prøver jeg å komme til deg. Åja, og her er det en... akkurat. Sluffere. Jeg kommer, bro. Jeg kommer. Åh, 12 HP! Du treffer meg, du bare rakker den. Nice. Minus 60, minus 60. Han andre fyren her. Driver han og resser, eller? Han resser han. Hvor er andre fyren da? Her. Folk... ja, han som landet på beste situasjon. Men du har selvsagt ikke noen mapper i hele tatt, ass. Nei, jeg kan melde at jeg har heller ikke noe liv, så da er vi der. Det er der vi er. Jeg løper. Jeg løper. Jeg må løpe. Gjør det. Bare, hvis du kan... skal jeg Rob prøve å finne litt liv? Get him, boy! Get him! Ja, men... ja, ok, vi... jeg ser ingen rifts ved Paradise, så kan vi bare kontakte de videre. Nei, ikke er det. Så... veldig tomt ut, jeg. Hva følger Paradise, da? Så ser jeg. Jeg bare løper opp mot cirkelen, altså. Bare løper forbi broa her og ser om det er noe der. Vi trenger egentlig litt shield før vi... ja, det gjør vi. Jeg har et ryggskilt, men jeg skulle gjerne hatt en minuskilt til, liksom. Ja, ja. Bare hold på den egentlig. Du kan egentlig bare bruke den hvis du føler det. Ja, det føles enkelt å finne minuskilt, ass. Jeg gjør det. Men du, Rob, vi er jo faktisk ikke innenfor cirka mi. Nei, nei. Det er vi ikke. We need to get into the circle. Skal vi sitte på, eller? Ja, om jeg skal! Kjør! Jeg er to stykker på toppen på 330. De har garantert sett oss. Nei, jeg går for dem, ass. Jeg går for dem. I'm going for it. Men, er han på deg fortsatt, eller? Jeg tror de hoppet ned nordvest. Jeg tror det, også. Ah, håper de ikke hadde ballonger, for da kunne de ikke tatt full damage. Da kunne de tatt full damage. Det kan være de har bygd seg nå. Som vanlige mennesker gjør. Ja, det er fullt mulig det, også. Hei, hei! Her var ikke noen folk. En kiss på nord. To sikker på nord, det er dem. Wee! Jeg tar dem hjemme, det verste. Nei, det går ikke så fort når jeg hopper. Hva skal du gjøre om? Nei, jeg ser jo på deg da. Det er flere ballongen da. Der da. Snakk om redde miljøet. 55 og 28. Nei, bare for å få det sånn. Ja, legit. Har du treffet dem eller? Jeg har 55 og 28 på denne ene. Ok, ok, ok. Åh, good man. Men den var jo veldig keen på stikka da. Den var ikke så veldig keen på fighten på kameran. Vil de ikke leke? Den møkket det, ass. Den ville bare være inne i zonen. Dra fram ballongen og vis dem. Dra fram ballongen og vis dem, Norwin. De så ballongen og de bare, wow, this man. Ja, ja, wow. Bro, are we getting out of this shit? Det er jo klon etter oss, jo. Så vet du, nå snakker vi. Ah, det er folk. Ok, det er folk i container. De er skjøtte. De er skjøtte på. Hvor legit fort? Ja da, gutta. Jeg er bare å spray and play, da. De tok dem. De tok dem. Ja, to stykker her nå. Ok, ok. Åh, for flade, jeg traff den da så jævlig mange ganger, ja. Takk. Fikk du den? Ja, jeg fikk den ene. Andre den her. Han er min, ass. Hvis meg er den. Åh, så kan jeg ikke komme meg der. What? Ok, greit. Hvor er den? Tok en. Fy fader! Ja, nå jobber vi her, vet du. Nå er vi på overtid. Hva mer om at vi jobber, jeg gjør ingenting. Du har faktisk slutt på tullet med ballongen og gi meg noen kills. Åh, bro, bro. Flere. Her.
Nok han. Åh, det der, ass. Laser, ass! Deilig. Jeg må bare komme ned en liten tur. Hvor var det? Var det noen svåre skjøtt der, ass? Ja, dritt igjen. Han er. Deilig! Faen, nå er det ikke... Hvis du tror jeg melder hvor folk er nå, Norvin, så tar du feil, ass. Jeg likte bare ikke å jævne meg. Jeg bare sånn tatt haglene fra han, og så bare sånn, nei, der orker jeg egentlig ikke. Og så bare hoppet han ned, og bare bytte en ballong, liksom. Jeg er safe nå. Skal vi se her, vet du. Ok, rest bro. Ja, men skal vi baile? Ja, du gjør det. Du klar? Å, vent. Å, shit. Vent. Der nå. Her, da. Let's go! Ok, where are them boys at? En liten base på 300. Det er syv styrken, den svære styrken her, jeg vet ikke. Å, folk her. Det er krig, jo. Der, ja. Rett nord, 355, på den lille toppen. Eller topp på topp, da. Skal vi prøve? Og tenk om du skulle lande rett på, eller? Nei, risk, ass. Risky. Hva om fortressen, da? Vi lander i fortressen. Nei, gjør vi ikke. Vi... Ja, ok, vi tar fortressen. Skal vi ikke ta fortressen, da? Ta fortressen. Jeg har så jævlig dårlig til meld, ass. Du skal ha lyst til å... Hva pusher, ass? Husk du? Vent da, han skal bli på longa, han. Smokka en. 32 NM. Wow, det er ikke... Deilig. Ha det din. Her kommer unna den. Der, ja. Sweet! Du ser jeg jobber... Nå try her der, fordi du driver og tar alle kidsa. Ja, det er bra. Bare så ikke blir for agro her nå, så er jeg ganske god. Ja, nei, jeg synes vi spilte over dette, da. 21. Det er folk på 285. Okay. Skal vi ta pusheren, eller? Ja, jeg er redd for meg sniperen, ass. På en bruke rakettene for alt det er verdt. De er jo på toppen der, jo. Ok, vi går bak. Hello there. Er det her? Sorry. Nei, det går fint. Der er han nok han. Her da. Åh, deilig! Oh. Ja, nå snakker vi, vet du. Nå snakker vi. Faen, vi er helt sykt team, da. Sykt digg. Åh, oh, ballong, ballong! What?! Bro! What? Jeg lover, jeg tok en helt perfect grappler! Altså, hvis du har ballong der, Rob, så har du gått ganske bra, faktisk. Jeg vil ha grappler, jeg har ikke lyst til ballong! Har du medkit? No stress. Åh, vi trenger dine raketter med oss. Altså, med turreten her. Bare smell opp en rakett liksom på ham. Ja. Så er det good. Ah, han ble snipet! Hvor er turreten? Ah, han ble tatt? Ja, på 255. Ja, hva tenker du? Skal vi ta en stikk inn? Jeg skal bare ha dere shit der. Jeg har lyst på slurpen, bro. Åh, det er to slurps. Skal jeg kjøre den, ass? Hva tenker du? Skal vi ta... 23 på en ende på vest. Jeg vet ikke hvor andre, ass. Hvor er du han? 23 vest. Du er rett borte der. Han er bak Big Ben der. Og så har du en på 240. Jeg vet ikke om han er på laget eller ikke. Bare sender av våre raketter, ja. Gjør det. Folk til venstre. Minus, han er lav. Åh, jeg er redd for han der vesten, ass. Han har sniper. Åh, han er minus 60, hvit. Minus 80, hvit! Han har 5 opp igjen. I swear to god. Da rusher vi da. Ja, han sør-vest, altså. Han sør-vest, eller han du går mot der, ikke langt. Ja, det er siste mannen. Treffet for skit, da. Ja. Oi, ok, jeg tok den ned på nettet meg. Der, da. Deilig. Rapp etter deg. Tre minst for rap, fy flate! Og hvis du vil se Rob sitt vin, så gå ned i beskrivelsen, og så kjør du forrige video. Det er forrige game.